Cheers, Alex. Jeg har ikke fått noe sånn, så jeg har fått like mange øyne som nesten sa han gjort et verk. Nei, det er YouTube. Ja, det er. Du er jo heller, så er det noe. Det er jo ikke det. Det er jo ikke det. Det er jo ikke det. Det här är ju att gå om det. Följ den. Ja. Och riv den. Följ den till backflip.